Hjertelig velkommen til et nytt intervju på SE Norge, og nå har vi fått med oss Kim! Yay! Så hyggelig at du ville snakke med oss, Kim. Du, dette her jo kjempekoselig. Det jo derfor han med på dette her, for at han skal prate med nye folk og prate med MGP. Det synes vi kjempestas. Og du, nå det da litt over et døgn siden nyheten, eller katta var ute av sekken, eller hva man skal si for noe, og låta ble sluppet. Kan ikke du fortelle oss litt hva som har skjedd siden i går morges, og hvordan har responsen på låta di vært? Nei, altså, ser jeg da i går, så har jo denne nydelige hemmeligheten som jeg har holdt på helt for lenge endelig kommet ut, og det ganske deilig, for jeg har jo visst dette her som veldig mange andre veldig lenge. Mm. Så nå det deilig å bare få sleppt det ut til folket, og få lettet litt på skuldra, og bare glede seg, fordi det er jo når du vet en sånn hemmelighet så lenge, så er det sånn, det er så langt vekke. Og så plutselig så ble det et nytt år, og så plutselig så bare raste i januar. Og så så du at det var noe MGP på TV og sånn, og så ferdig mail da. Ja, pressekonferanse i morgen, og disse skal bli med, og så er det sånn, ja, det er nå det skjer. Så det har jo bare vært fantastisk. Enda jeg får lov til å slippe ut denne låta om den svært lite suksessrike kjærlighetslivet mitt. Og det er jo en historie som jeg tror flere kan relatere seg til. Men det har vært enormt koselig. Fått masse fine tilbakemeldinger på låta. Og flere da Eurovision-fans fra både innland og utland som tenker at yes, endelig kom den balladen med de høye tonene på slutten. Den har vi manglet, og det synes jeg så er bare så stas, enkelt og greit. Så herlig. Fantastisk. Gratulerer med en fantastisk låt. Det er, tusen takk. Den traff rett i rota her om dagen, eller i går. Første tårene i år for min dag. Hyggelig, takk. Men du, Kim, mange kjenner jo det fra blant annet Idol og at du har vært med på Bit for Bit og The Voice og litt sånn. Men kan du fortelle folket der ute, kan jeg Kim? Ja, det er et godt spørsmål. Hvor lang tid har du? Nei, altså, jeg er jo en 30 år gammel kar fra Heddal i Telemark, og har jo drivet med sang ganske lenge. Og det er jo som du sier, veldig mange husker meg fra disse TV-tingene. Også spesielt her hjemme i lokalmiljøet, så er det sånn, ja, nå har man ikke sett deg i avisa på en stund. Synger du fortsatt? Og sånn er det. De har liksom bare blitt vant med at det blir skrivet masse ting om at jeg har bort på scenen og synger litt her og der. Så er det jo sånn at jeg har jo vært litt borte i den forstand at den to-tre siste årene så har jeg da gjort masse spillejobber. Jeg synger fast i et band som heter Norwegian Soul Band, som er et kjempemorsomt prosjekt, eller et band da, som var 30 år i fjor. Så det er meg, 30-åringen og en del eldre karer som spiller god gammel soul og funk, og har spilt på Silda Jazz og Notodden Blues Festival og Skånvik og det som er. Så det er på en måte det moroprosjektet. Og så er det flere moroprosjekt. Jeg synger blant annet i Hans Orkester, Allsang på Grensen-bandet, event-messig. Så alle bedriftsarrangementen, så stender jeg der og synger Living on the Prayer og So Excited og Leve av livet og det som er. Og jeg er med i Real Entertainment, som er meg DJ-basert. Men jeg som person er jo en jovial type som ikke tenker meg selv så voldsomt høytidlig. Og ikke er sikker på, så jeg sier alltid mye rart. Og det kommer mest sannsynlig til å gjøre på lørdag i dag. Sier noe rart. Men jeg håper at det er mer sjarmerende, eller at folk tenker at han her er steingæren, og jeg burde ikke vært på scenen. Men det har funket så langt at folk har tillatt meg å stå på scenen og tatt en mikrofon. Så gøy, vi gleder oss jo veldig til å se deg på lørdag. Ja, men så bra. Det er ganske spent. Det skjønner vi. Men hvordan ble det da fra liksom alle disse tingene du forteller om, altså Allsangband og ja, alt dette her, til Melodi Grand Prix-deltagelse? Hvordan havnet du her?
Altså, jeg har jo båret på en drøm om på en måte å være artist. Egen artist i stedet for å stå og synge alle andres låter. Og, altså, jeg var jo med i et band for noen år tilbake som heter Spinning Foundation, for vi tenkte egentlig at vi skulle liksom satse. Og skrev noen låter, men så var jo ikke akkurat det sånn, det ble ikke en kassasuksess, for å si det sånn. Men vi spilte en del rundt om i Grenlandsområdet. Og så husker jeg det veldig, veldig godt. På et par av disse jobben så sto det da fem jenter på første rad og siklet på gitaristen. Men de gjorde noe annet, de sang med på låten. De kunne låtene. Og når det da kom til de frasene som jeg hadde skrivet, så er den følelsen da i meg som bare sånn, de syng på sangen din! De kan teksten! Og den følelsen, den er ganske spesiell. For det er jo det er ikke noe problem å få med folk til å liksom synge på I'm so excited and I just can't hide it. Altså, den kan jo folk, men det er ikke samme følelsen for meg. Så er vel litt det at nå som jeg har vært i den tiden jeg har vært i, så har jeg fått tid til å tenke. Jeg har jo vært innom, jeg vil si, både altså alle deler av spektret ved å ha tanken på å bare, nei, skal han bare bli eiendomsmegler eller interiørarkitekt og si takk for seg? Eller, og når jeg var i den tankeprosessen, så kjente jeg bare, nei, jeg kjenner bare at liksom hjertet blør, jeg er ikke ferdig. Så da tenkte jeg, nå skal jeg gi deg en real sjanse til. Så jeg begynte å skrive litt, og så var jeg så heldig at sånn, halvannen måned etter jeg hadde vært litt i studio og sånn, så ringte da Julie, som er en av dem i MGP-redaksjonen, og sånn, hei, det er Julie, og sånn, hei, det var voldsomt lenge siden, og ja, hei, ja, du, og så pratet vi litt sånn løst og fast, og så sa jeg, ja, forresten grunnen for at jeg ringer, har du tenkt på MGP? Og det var sånn, ja, det har jeg, men jeg har aldri hatt den rette låta. Og, da, og når den rette låta har vært der, så har jeg kommet tilbake i køen på en måte, og har ikke fått låta. Så sa jeg, ja, men jeg, da må det skje. Altså, da må jeg enten få en superlåt som jeg kan relatere meg til, eller at jeg får skrive den låt. Og så satt de i kontakt med skrivegrupper, Fjord Music, som jeg hadde nå et par dager i studio. Og låta ble til. Og jeg kjente bare, ja, this is it. Enkelt og greit. At du har en fantastisk låt og en fantastisk tekst. Har du lyst til å fortelle deg noe om låta di? Tusen takk. Det er en veldig, veldig konkret historie. For jeg var en tur til London i 2019, juli, Langviken der, for jeg skulle på en audition. Og under den helgen der så møtte jeg en kar. Og vi hadde altså, vi fikk en sånn kjemi at det var, begge to, etter den helgen der, så bare følte vi at vi hadde finnet drømmene, begge to. Og så heldt med kontakten, og så skulle jeg tilbake i september. Da fikk jeg liksom en 4-dagers klipp i kalenderen, og så restet jeg over. Og vi skulle egentlig bare skrive dette an i stein, og vi hadde allerede pratet om datoer som han skulle over til Norge, og helt for egentlig frydet og gammel. Så kom jeg over dit, og vi skulle jo bare henge, kose på, ete ute, helt skulle være fint. Og han bor i Brighton, og Brighton i september er ganske fint, det var sol der. Men det var bare ett land som skurret, og ingen av dem har til den dag i dag klart å sette fingeren på hot det er. Men det bare var, det var noe rart. Så det handler om den følelsen jeg satt med når jeg satt med på flytoget til Heathrow og begynte da å sutre og grine litt for meg selv. For jeg trodde at med begge to, vi er like gamle, så når du på en måte da er 8, 9, 20, så er det jo på tide å finne noen, også når du da har leitet i såpass mange år, føler han da, og det bare sitt.
Og når du får den smellen bare i trynet, allikevel, så var det skikkelig vondt. Så det handler litt om. Vi var inne på reaksjoner på låta di i stad, og en ting som jeg hører i hvert fall flere i Grand Prix-miljøet nevner, at den har likhetstrekk med vinnerlåta fra 2019. Men så vil vi samtidig ikke sammenligne for mye. Men hva tenker du litt sånn rundt sceneshow og opptreden? Hva vil du faktisk sitte hjemme med når du har hatt dine moment in the spotlight? Altså, jeg føler meg jo som en motvekt til alle dem som kjører opp tempo og happy og alt dette her. Og det er jo det som er litt rart. Det er jo det jeg har drivet med hele livet. Det er opptempo ting, gønne på fra starten av. For jeg synes det alltid har vært vanskelig å skrive ballader, men når det her kom fram, så kjente jeg at jeg ville fortelle en historie. Jeg kjente at jeg ville prøve å røre folk. Og det er jo det jeg håper på, at folk vil sitte opp med en sånn følelse, og at de kjente historien. For jeg er nok ikke kjent i musikkmiljøet som den største formidleren. Men det har endret seg nå som jeg har startet å skrive selv, fordi nå er det min historie jeg har lyst til å fortelle. Ikke Bruno Mars sin Treasure, og det skal være funky og kult. Så selve showet har jeg satt sammen ganske mye selv. Og det blir meg, og så blir det en danser. Man kommer ikke til å stå på selve scenen, man kommer til å stå litt ved siden. Og man har laget et bur, et halvt bur, så det blir sånn på en måte. Ja, sånn, det er bare å forklare. Med strikker, hvite strikker, der han skal danse litt abstrakt og vise følelsen i låta og formidle det. Og jeg er så heldig at han heter Dagrun Sjøli, som er en god venn av meg. Men jeg har helt identisk tankegang rundt hvordan dette her skal være. Og vi har grinet sammen og ledd sammen på prøver. Og vi bare gleder oss til å vise dette her. For jeg synes det blir så sterkt og mektig. Altså det jeg er redd for, at jeg skal knekke etter første linja selv. Fordi, men jeg må, så jeg har bare finnet ut, jeg må ikke se deg grunnen i trynet. Problemet er at jeg skal se den veien. Når jeg skal starte. Men da fant jeg ut at da grunnet kanskje du plasserer deg i hjørnet og sitter med ryggen til meg. Så da har jeg fått endret litt på geografien, så har jeg slett den der «I still love the way you look at me!» Den starten der. Ja. Det høres ut som det blir utrolig fint, og det er jo som du sier, en formidling, når det er din egen historie du skal fortelle. Så vil det nok være lettere å vise og formidle de følelsene, og at vi som ser på skal tro på det. Ja, det håper jeg virkelig. Og det er jo en sånn låt, som vi sa her i sted, at vi kjenner den jo, vi kan nesten ta og føle på den. Det er dramatisk, den er mørk, men så ekstremt sart og følsom samtidig, og stor. Så det er jo et spekter av følelser som du skal ta oss med på i løpet av de 3 minuttene. Så jeg gleder meg oppriktig til å se det på scenen. Absolutt. Har du hørt de andre 4 låtene? Nei, eller 3 låtene da, som skal... Jeg har hørt alle 4 faktisk. ja, jeg har det altså. Og jeg er veldig, veldig spent. Jeg er stygt redd for... Altså, jeg er jo en konkurransemann. Og jeg skal prøve å liksom stagge det så mye som mulig. Men jeg har jo enormt lyst til å stå i den finalen. Og når jeg møtte da på min gode venn Marianne Penta sammen med Gaupen, og de skal synge på Samles nasjonaldag, så kjente jeg, ja, da får jeg ha fokus på meg. Fordi de tror jeg blir knallharde å slå på Ludag. Samtidig som jeg synes Royan har en veldig fresk låt, det er noe helt annet, et helt annet publikum. Og jeg tror nok at det spørs helt på Håken som ser på lørdag. Håken som kommer til å komme videre. Hvis det blir et veldig ung publikum, så kan det fort være Royan som tek det.
Hvis det et eldre publikum som har vært på 20 Rune Rudberg, Plumbo og diverse Staysman og Dag Ingebrigtsen og The Kids konserter, så kan det fort være dem. Hvis folk virkelig får nasjonaldagfølelse, så blir det Penta og Gepen. Og hvis folk kjenner at dette her når vi må ha en ballade i finalen, så kanskje det blir meg. Men det blir det. Jeg syns dette her kanskje det jevneste heatet til nå. Det var jo noen som prata om det sist delfinalen, men der er jeg ikke enig. Det blir spennende. Og satt jo og hadde livestream i går, og så skulle vi stille spørsmål om ja, hvilken sang tror man går videre? Og jeg kjenner det sjøl at den herre gongen, så liksom åh, det er så mange låter jeg kunne sendt videre. Det er kjempevanskelig å si akkurat én. Ja, Så men det er det. absolutt. Har blitt vanskeligere og vanskeligere for hver uke, egentlig. Ja, jeg syns det at det har blitt tightere og tightere, egentlig. Altså, syns jeg jo at det var jo litt sånn at hvis Jeg syns jo at Beedybell skulle gått videre. Jeg syns jo at Jorden skulle gått videre. Så jeg håper jo altså, det er jo flere kandidater til Last Chance, men jeg føler jo nesten at de to er dem som er klarest til en wildcard-plass. For det er jo liksom to elementer som man kanskje mangler da i finalen. Det ene er rocken. Jo, lass. Den gamle gubben kan synge fortsatt. Og vi trenger den litt poweren der. Jeg har tatt meg sjøl i å liksom hey, synge på den låta. Og Playing with fire. Altså den beaten til Beedy. Den er fet. Kjempekult. Så det er Ja. Nei, jeg syns det er vanskelig. Jeg veit liksom ikke. Men i forhold til nå på lørdag, så er det bare å holde fokus på å lære seg noen gode pusteøvelser for å få ned pulsen. Mitt skrekkscenario er at den trekker opp mitt navn først. Første duell. For da har det bare noen få minutter til å holde fokus. Og få ned pulsen. Og jeg kjenner jo at jeg blir stressa bare av tanken. Og så sier folk ja, men du har vært med på så mye rart før. Bare så, ja, jeg har ikke akkurat hatt altså, det har jo vært innbytterpuls. Det har ikke akkurat vært hvilepuls på de andre tingene jeg har vært med på heller. Kanskje under Idol, da, for da var jo alt et pluss. Jeg skjønte ikke at det var med på, stakkars. Det blir spennende å se, og vi har jo merka det på de andre helgene også, at det er enkelte som får en bedre andre opptreden enn første opptreden i duellen hvis de går videre. Så det gjelder bare å finne noe du kan fokusere på. Kameralyset eller et eller annet ute i salen som du kan se på som liksom blir ditt fokuspunkt, da. Ja, det er absolutt det. Prøve å tenke på noe litt hyggelig. Og men allikevel, for hvis jeg går for dypt ned i låta, så kommer bare til å knekke sammen. Så jeg veit åssen det blir. Men sånn i forhold til Melodi Grand Prix og deg, for nå hørte jeg i går du sa at Jan Werner hadde vært en kjempeinspirasjon og en person du hadde sett opp til. Hvordan har forholdet ditt vært til Melodi Grand Prix gjennom livet? Jeg tror jeg har sett alle de internasjonale finalene. Og har jo som alle andre erga seg et par ganger bare sånn Nei! Det er jo ikke den beste låta! Syng jo surt på verset, kom igjen! Og vært der. Og så har jeg nok sett ganske mange av de norske. Men det var vel litt sånn i tenåra som var et par som røyk pga. en lørdagsfest. Men det er jo føler at jeg har fulgt med ganske bra. På MGP og har jo sett på det. Og, altså, det er jo visse ting du husker veldig, veldig godt. Alt fra på en måte outfits til selve performancen til låter som bare setter seg. Og det jeg har sagt i flere intervjuer, det er en låt som jeg plutselig kan ta meg sjøl i å gå rundt og synge på. Det er jo det
You're my lover, undercover. Aner ikke hvor jeg har den ifra, ikke sant? Og you are the one, you're my number one. Det er jo en kjempelåt. Og det er vel et eller annet paparazzi-greier. Jeg husker ikke hva det heter. Mind number one, men jeg husker heller hva to heter. Helena Paparizou. Paparizou, ja, paparazzi, paparizou nesten da. Ja. Paparazzi, paparizou. Og det er favorittlåta i Eurovision da, eller? Det er i hvert fall den som på en måte bare sitter her. Mm. Den bare kommer frem sånn i ny og ned. Av favoritter så er det vel, jeg kommer ikke unna Euphoria. Mm. Fordi det er den kanskje en av de største ikoniske låtene som noen gang har kommet ut fra Eurovision. Og så kommer jeg på en annen nei, som jeg plutselig kan ta meg. Det var en gresk låt. Woppa! Den har gått på et par forspill her hjemme. Fordi den var så lattelig. Det er godt trente 50 år gamle greske, han som var sexbomba og rundbredderen for 15 år tilbake gjør liksom Eurovision som comeback. Det var litt sånn feeling vi fikk, og da, den likte vi veldig godt. Ja, heller. Det her vi skulle gjort i stedet for intervjuet, vi skulle snakke Grand Prix ja, hele tiden. Ja, det hadde vært kjempeartig. Ja, det synes jeg var veldig gøy. Men så hvis du tenker Grand Prix-favoritter da, altså ikke Eurovision, men mer lokalt, har du noen låter der som stikker seg ut gjennom liksom, historien av de norske bidragene? Det kommer ikke ondt å la det svinge, men det er på grunn av at den blir spelt her på eventer, og han må ha gjort den, så den kan på en måte. Altså, akkurat nå så husker jeg det bare kjolen til Margaret når jeg gjør låta, men for to sekunder av låta så husker jeg den der. Mm. Den, den synes jeg bare var... altså, bare biten inn, den husker jeg nå husker jeg ikke låta. Men, ja, den synes jeg bare var knallbra. Mm. Det var vel Karin Park var vel en av dem som skrev den låten, ikke? Og Robin Lynch, ja. Ja, ikke sant. Lynch, altså. Ja. Han kan det. Ja, du konkurrerer jo absolutt mot han i den delfinalen. Ja, jeg ble informert om det. Han har vært innom Pages, har han ikke det? Ja, han har det. Ja. Nei, så det er jo den, må jeg vel si. Det er den jeg virker, altså av det husker som jeg kjemper på nå i fart da. Og så hadde jeg kun sett på en spillliste og så sa, åja, den ja, og den ja, og den ja, og den. Og så i og med at det var på rol sammen med Bjørn Johan da, så er det selvfølgelig Yes Man som jeg den ble jeg utsatt for. Det ble en særdeles god hit den sommeren. Mm. Hva var det Norge tenkte på? Ja, kan du si. Absolutt. Ja, catchy greie da. Skal ha det. Litt gøy at du ikke velger Jan Werner og Elisabeth fra 94 da, med duett. Ja, det er litt sånn... da var jeg for ung. Jeg var bare 4 år. Så den på en måte husker jeg ikke av ting jeg husker jeg har sett. Men det er jo en låt jeg har hørt på et par ganger. Men det er nok mer utenom på en måte duett. Så jeg har jo syngjeld to av platene til Jan Werner. Singer of Songs og den andre musikalplate. Jeg husker hvordan det ser ut, men jeg husker ikke alle låtene. Jeg vet hva du mener. Ja, og altså, se jeg var 12 år, tror jeg, så hadde jeg var så heldig å ha liksom leiligheten i kjelleren hos pappa, der fikk jeg den ganske tidlig. Og hadde jo ikke, altså det jeg brukte penger på var jo et skikkelig lydsystem, så jeg kunne spille musikk og gaule over. Mm. Og at dem har overlevd. Jeg kødda litt med at det kanskje var grunnen for at de skilte seg, på grunn av at de var så lei av å høre på denne jyplingsønnen som skulle prøve å synge som Jan Werner. Du kan tenke deg da når du ligger liksom under tonen hele vegen fra den halve øverste oktaven. Og det er jo der mye Werner lå. Kan ikke ha vært bra. Men jeg sang jo timesvis. Og det... Ja.
Men av liksom nyere ting og ting som jeg husker at jeg har sett på, så er det ikke så mange av de norske tingene som har festet seg. Mm. Men igjen da, hadde jeg sett en spillliste, så hadde jeg husket feil. Og det er jo så mange velger mellom også. Det er jo det. Det har jo vært noen bilder, og det har jo vært mye bra. Og så jeg husker at det var jo sånn Fiji My Love, den trodde jeg faktisk at vi kunne klare å vinne. Mm. Men nei, ja. Trodde vi også. Det var helt rå. Ja. Men nå, du sier at du har liksom begynt å skrive låter selv og sånn. Hva er det som ligger i kortet fremover nå, etter Grand Prix og lenger fremover? Nå har jeg akkurat blitt signet av MTG Music, da. Og det er veldig, veldig artig at endelig noen som på en måte tør å ta tak i en eventsanger. For det er jo, når du har gjort det i såpass mange år, da. Altså, det er ikke så mange år, men det er liksom det folk kjenner meg som. Og skal plutselig gå artistvegen, så er det jo ikke alltid at folk har trua på folk som har synget cover. Men jeg sendte jo ved da My Lonely Voice og en skisse til en annen låt som snart er ferdig. Og de likte begge to. Og planen er neste single ut i mai. Og det blir nok ikke en ballade. Da er jeg litt tilbake i mitt litt mer vante spor. Men det, altså, jeg har liksom fundert litt på hvorfor artistnavn, hvorfor ikke bare gå for Kim Rune Hagen som navn som folk kjenner, for først er det veldig tungvint, veldig, veldig norskt. Kim Rune Hagen! Altså, det svinger jo ikke akkurat. Det er jo ikke det. Så derfor ble det navn, og så er det det. Det er så deilig å ha liksom litt sånn alt det går, på en måte. Og der du kan få sagt alt det du vil. For jeg er jo egentlig brutalt ærlig, men så legger du liksom litt nok på det, og jeg har egentlig mer attitude innenbords, men det er jo på en måte, det er jo litt natten ned nordmann, og jeg har jo ellers følt meg, altså det er jo så dumt å si, vet du, jeg fra Heddal i Telemark har en dialekt som 5000 andre liksom prater og vokst opp på gar, og så skal jeg si det jeg sier nå, at jeg har ellers følt meg så veldig norsk i måten musikalsk. Og det er jo rart. For hele oppveksten min burde jo tilsi det at jeg er så norsk som det kan få blitt. Men det er noe med måten jeg synger på, måten jeg er på, som ikke alltid har blitt tatt så godt imot. Altså, for jeg er jo mye. Altså, jeg lirer jo av meg den ene vokallinje til noen andre på jobb og bare kosa meg uten at jeg tenker at jeg skal liksom wow eller som er i punkten, men det er bare min måte å uttrykke meg og følelse på da. Og det er vel det jeg tenker at det skal jeg få lov til som Kim, jeg skal få lov til å ha litt mer attitude, jeg skal få lov til å si ting rett fram og få lov til å synge på den måten jeg vil uten å sette meg inn i den skandinaviske eller norske boksen. Så det er planen. Det er veldig spennende å følge deg på veien videre. Gleder meg til å følge. Ja, det er godt å høre. Men nå begynner jo lørdagen nærmest jo dag for dag. Har du noe du har lyst til å si til de der ute som sitter og ser på? Altså, jeg håper jo bare at folk benker seg nå. Nå begynner det å nærme seg. Nå er det viktigere enn noen gang å bare få komme seg inn på nrk.no, lage seg en profil og si din mening. For han trenger alle meninger der ute. Og hvis du på en måte synes den ene artisten er bedre enn den andre, så stem. Og jeg sier ikke at du må stemme på meg. Det hadde vært veldig positivt for min del det, altså, for jeg vil veldig gjøre det i det på en annen. Men jeg håper jo at folk sitter der og føler det jeg har lyst til å formidle. Og hvis jeg treffer den høye tonen, så kanskje du kan belønne meg med litt av stemme. Det hadde jeg satt pris på.